dere blitt påvirket av streiken, liksom, sier dere førsteklassinger på noen, noen vis? Vår kontaktlærer var i streik, så vi fikk liksom ikke begynne sånn på en ordentlig måte, sånn som vi på en måte hadde lyst til da. Så det eneste vi hadde var bare matte, og det er ikke så veldig relatert til media og kommunikasjon, så det var jo litt sånn dumt. Ja, så fikk jo ikke våre lærere forberedt seg på den måten de ville uten streik, og det har jo gjort at vi ikke har fått kommet i gang den måten vi kunne ønsket på. Ja, ja, og dere vet jo hva streiken har gått ut på, tenker jeg? Nei. Nei. Uansett, har streiken påvirket deg noe i det hele tatt? Nei, eller jeg vet ikke. Vi har hatt fri da, men ikke sånn ellers. Ja, sånn skolerelatert. Ikke foreløpig, men jeg tenker at vi må ta det igjen eventuelt, sånn som så, jeg vet ikke, torsdag har sikkert noe å si. Ja, er det kjekt å ta igjen, tenker du? Jeg tror det blir vanskelig å ta igjen den første uken i hvert fall. Det er jo mye arbeid. Vent, hvor mange uker har vi vært hatt streik? To uker. Shit. Vet du ikke hva resultatet av streiken ble? Nei, jeg har ikke følt så veldig mye med, så jeg vet ikke helt. Nei, jeg har ikke det heller. Nei. Men har dette liksom påvirket klassemiljøet litt sånn? Vanligvis så starter dere skolen tidlig, sant? Og dere blir kjent med hverandre, men nå er dere førsteklassinger, og har dette påvirket klassemiljøet deres på noe som helst måte? Vi har egentlig ikke blitt så veldig godt kjent med klassen, for vi har ikke fått hatt muligheten til å ha tid, eller liksom der vi har timer der vi på en måte gjør ting for å bli kjent. Vi har egentlig ikke gjort noen ting for det. Nei, jeg tror i hvert fall at hvis vi hadde fått kommet i gang uten streik, så hadde vi sikkert gjort litt sånne ting for å komme i, bli kjent med hverandre, og det har vi jo ikke. Bare hatt timer uten at vi visste hvem noen var, så det. Ja. Hva har dere gjort med tiden deres når det var streik da? Nei, jeg har bare slappet av hjemme og gjort litt forskjellig, jobbet litt og trent litt og sånt. Men ja, jeg har for det meste jobbet, så. Mm. Ja, men liksom, hva fag er det dere skal ta igjen generelt hvis det blir kommet til deg da? De fagene vi har. Ja, altså, engelsk og har vi engelsk. Jeg vet ikke hva fag vi har. Hvor er engelsk? Ok, engelsk og geografi. Går dette ut av eksamen? Jeg håper ikke. Jeg tror ikke. Eksamen skal jo forhåpentligvis være på slutten av året. Hva har dere gjort med, i fritiden mens det var streik? Jeg har sovet for meg en sted. Ja, men nei. Jeg har kommet enda mer ut av døgnrytmen. Ja. Er du inne i døgnrytmen nå? Jeg har allerede vært våken i 14 timer, så nei. Ja, ok. Ja. Best interview subject ever. Hvordan har streiken påvirket deg? Det er ikke noe spesielt egentlig, men det var litt kjedelig når alle andre var på skole og jeg var hjemme. Ok, blir det en del å ta igjen i sånn fag generelt, eller har ikke streiken hatt noe spesiell effekt der? Jo, jeg tror da. Vi henger litt etter i fagene. Hva tenker du om sånne prøver og sånn fremover? Tror du det blir mye å ta igjen, eller tror du det går bra? Det blir litt hektisk, så det blir vel mye mer jobbing hjemme enn vanlig. Vet du hva streiken gikk ut på? Nei, det satt jeg meg ikke så mye inn i. Fikk du med deg at det har om arbeidstidene til lærerne? Det fikk jeg med meg. Ja. Vet du hva resultatet av streiken ble? Nei, dessverre. Vet du om det har påvirket klassemiljøet noe særlig at det har vært streik? Ikke våre, sier jeg, for vi har treffet oss litt utenfor skolen også. Ok. Hva har du gjort på med den tiden det har vært streik? Jeg har trent på barn, fotball. Jeg har bare satt hjemme og satt på serie. Ja. Når det var streik, synes du at det liksom var ferie for lenge, at du savnet skolen litt, eller hva synes du om det? Ja, jeg synes jeg begynte å savne skolen litt på slutten der. Ok. Kan du fortelle meg litt hvordan dette påvirket din hverdag i forhold til hva det egentlig skulle bli? Nei, jeg hadde jo sett frem til å begynne på skole og treffe mange av vennene mine igjen og sånn, men
så begynte Noril å le. Og så prøver jeg ikke å le selv. Altså, så du ble egentlig glad for at du slapp skolen nå? Nei, altså, det, både og, altså, det er jo deilig å ha fri, men det er jo kjekt å begynne igjen og få litt rutiner i hverdagen og sånne ting da. Må dere ta igjen fag? Vi har det samme pensum som vi hadde hatt om det ikke hadde vært streik, så det blir mer effektive timer da. Men jeg tror det skal gå fint. Synes du det er samme, Andreas? Jeg har hørt at du må jo ta opp igjen pensumet selv. Når for eksempel hvis du sitter hjemme, så kan du lese på pensumet når du er hjemme og sånn. Tror du mest på at når elevene faktisk kommer til å gjøre dette? Jeg vet ikke helt. Jeg tror et par kommer til å gjøre det selv hjemme, men jeg tror ikke resten kommer til å gjøre det. Har klassemiljøet blitt påvirket av streiken? Jeg mener, du har jo ikke vært så masse på skolen. Og vanligvis når du begynner på et nytt skoleår, så blir du kjent med nye og sånne ting. Og bondet. Har da bondet blitt litt sånn rykket opp på grunn av en sen start? Nei, nødvendigvis ikke. Altså, det er jo akkurat som å begynne andre skoledag nå. Det er jo bare at den har blitt litt forsinket. Jeg føler ikke at jeg påvirker klassemiljøet på noen måte. Sånn utenom det vanlige, da. Ja. Men hva gikk egentlig lærerstreiken ut på? Jeg tror i hovedsak at det var snakk om lærernes fleksibilitet, og at læreren streiket fordi de mente den nye ordningen hadde gitt dem mindre fleksibilitet. Noe som da går ut over jobben og hvordan det gir motivasjon til lærere og til elever. Og det var det de kjempet for, ikke for nødvendigvis for mer. Blir det liksom noe å ta igjen i faget generelt nå for dere, føler dere, eller har lærerne sagt noe om det? De har ikke sagt noe om det foreløpig, men vi regner jo med at det er noe som må tas igjen da. Ja, du også føler det samme, eller? Ja, altså det har jo gått 2 uker, så det er vel en del som må vi ta igjen. Ja. Men blir det liksom litt sånn hektisk for dere, har lærerne sagt noe om det? Vi har egentlig ikke fått vite ut noen ting, eller de har ikke sagt noen ting om ting vi må ta igjen, eller noe sånt. Så vi vet ikke helt. Nei, vi vet ikke noe. Dere vet vel hva streiken gikk ut på, eller har dere fulgt ned på noe på det? Ja, jeg vet jo at det hadde noe med sånn arbeidstiden til læreren, at de må være på skolen lenger og noe sånt. Ja.